Nerdelandslaget. Fantastisk deilig elektronisk musikk. Det er litt som for eksempel Hotline Miami. Nå må du komme deg jævla banen. Du må drepe noen banger så de er på bøtten. Nå må du komme deg jævla banen. Du må drepe noen banger så de er på bøtten. Spesielt i bullet time. Når var det mer? Jeg prøver å bli ferdig her! Er det ikke galt det her?